For en fin dag her i Halden. Nå er det landstreff her, og nå sitter jeg på en Camaro. For den måtte jeg jo kjøpe nå som det er MC-treff, holdt jeg på å si, AMCAR-treff, med amerikanske motorsykler også, som kommer og besøker oss innimellom. Men det er ikke så viktig. Det viktigste er det bare Camaroer. Nå står vi her på nedsida stadion, og her oppe så trimmer folk. Men vi bare kjører bil. Det synes vi er gøy. Nå skal vi se om vi får tak i noen av disse Camaro-entusiastene. Og så skal vi snakke litt med dem og høre litt om den der Camaro-AMCAR-lidenskapen som de gutta her har. Kom igjen, gutter. Nå hører jeg på dialekten at du er svensk. Jo. Ja, det ser bra, ja. Göteborg, ja. Og så har du kommet helt inn til Halden for å vise fram bilen din. Jo. Ja, så skal vi. Det bruker vi gjøre. Ja. Og dette er hvilken bil er du har? Ja, det er min. Det er Camaro? Ja. Ja. Från 74. Från 74? Ja. Okej. Okay. Den ser jo veldig original ut, stemmer det? Ja, den er original. Ja, så kult. Det er originalmotor og låda og... Oi. Den er jo omlakket noen gang. Men, ja, ja, men det må vi regne med. Ja, så... Er dette her passion? Din passion? Ja. Ja. Biler er min passion. Ja. Har du noe tid til kona da? Ja, ja, det rekker de med. Det rekker de. Ja, det er jo viktig, vet du. Så det er ikke sånn der AMCAR-enke? Nei, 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 nei. Hun er interessert av det her også. Ja, ja, så bra da. Hun er med iblant. Ja, ja, ja. Men her er det jo veldig mange forskjellige årsmodeller. Hvem er det som er den beste årsmodellen av Camaro? Ja, det er ulike, hva man tykker selv. Liksom, ja, det er ditt slugge. Du kjenner kanskje litt historien til Chevrolet og Camaro. Hvorfor begynte de å lage en sånn sportsbil? De hadde jo andre sportsbiler også, blant annet Corvette. Corvette, ja. Ah, jeg vet ikke eksakt, men de vil ha fram noen litt mer familie. Ja. I måte er fire seter i denne, ja. Det var jo ikke på Corvette. Nei, så litt mer vennlig, familievennlig, om man kaller det, typ. Hva jeg vet, men... Ja. Men på den tiden, når de lagde en sånn bil, var det en bil som var beregnet på å kjøre fort med? Nei, det var litt mer sport. Ja, litt mer handling. Jeg kan svenge litt i kurvene. Ja. Så litt mer sånn der, ja. I forhold til de store, tunge amerikanske biler. Ja, precis. Ja. Litt sportbil, liksom. Litt mer, kan man si. Precis. Veldig, jeg synes det er så moro å se ned i motorrommet, for det er jo helt originalt, du har litt sånn smårust og litt sånne ting. Patina, som det heter. Ja, men patina, ja. Men det funker jo, og det er jo moro å ha en sånn bil helt original. Ja. For at ellers så er jo alt byttet ut, og da blir det jo liksom nesten falskt, da. Ja, precis. Så her er fasit nesten nå, va? Ja, ja. Hvor mange kubik, er det en 350 motor? 350, ja, precis. Hvor mange hester tok de ut av den på den tiden? På den tiden det var 245. 245, ja. Men det var ganske mye, det, da. Ja, yes. Er det 350 automatkasse også? Nei, det er 400. 400, ja. Den er kraftigere, den. Så de er når man vil, ja, de som vil bestelle en Z28 Rova, da fikk de motor fra Corvette. Jaha! Så det er samme motor, nesten. Ja. Så de tog han, de hadde jo det i hyllan, man säger så, var en DM det, var så gøy. Veldig bra. Nå skal vi snakke med en svenske til, bare vi finner den. Takk skal du ha. Ha en fin dag. Nå lurer jeg på, du liker Camaro, ikke sant? Ja. Og nå står det veldig mange tøffe Camaro her, helt fra 70-tallet. Men hvem er den tøffeste? Og hvem er det du eier? Den tøffeste er vel kanskje ikke den jeg eier, for å være litt sånn... Ja, ja, ærlig. Så, ja, sånn jeg er da. Men hva tenkte du på den hvite der borte, den med de stripene, og den du tenkte på som den tøffeste kanskje, eller? Den er fin, ja. men det er nok ikke den som jeg synes er spennende da. Nei, det er greit, det er jeg som eier den, men det har ikke noe å si at du sier det. Nei, prøver å være myk her. Jeg pleier alltid å gå rundt grøten. Ja. Det er født sånn, men den grå her er jo veldig fin da. Ja, SS der, ja. Ja. Er det en 73-årsmodell, eller? Det er 72, det, ja. Eller 73? Ja. Ja. Akkurat. Men ja, nei, det er men fint. Du har fått tak i en mye sintere enn, med mye mer hestekrefter. Jeg vet ikke hesteantallet der, men nyere i hvert fall. Vi har jo en guttunge på 6 år, og da ble det sånn at hvis vi skal ha gammelt, så blir det bare garasje. Ja. Kanskje da. Så vi kjøpte noe nyere da. Ok, det er den gule her, ja. Ja. Oi, oi, oi. Nå har vi bil, vet du. Fytte grisen for en råtass. Ja. Morsom historie er at jeg er jo nygift, og broren min fikk låne denne av Bjørn Borgen på Slitu. Jaha. I utviklingslaget mitt. Okay. Og det var dårlig gjort, for da måtte jeg kjøpe nettopp. Jeg fikk en hel dag bak her. Ja. Ja, i det bak rattet her. Og men så ble det sånn at når vi skulle kjøpe den, så måtte jo kona da prøvekjøre den. Ja, det er viktig.
Men når vi skulle prøvekjøre, så hadde jo jeg kjørt den allerede, sa Bjørn. Så da var det Lene som måtte kjøre, da. Ja. Og da, det var et godt salgstriks. Ja, det var det. For da måtte vi bare ha den. Og den er veldig ordentlig, altså. Veldig ordentlig. Vi har kjørt til Trøndelag på under literen. Og, Oi, det er fantastisk. Så den myten om at amerikanske biler er dyre å kjøre med, den må bare... Nei, det er jo litt med pedalen. Ja, akkurat. Ja, det vil jeg nok tro. Men relativt billige deler er det også, ja. Så ikke at det er kjempefornuftig bil, men at det er billigere deler enn til Passaten, det kan jeg nok stå inne for. Ja, det er jo ganske utrolig når Passat er en folkebil. Slitedeler, ja. Ja, men det er ganske spredt å tenke på. Ja. Men du må fortelle litt årsmodell. Ja, 2010-modell. Ja, det er 10. En av 2000 i 2010 som er original Transformers-versjon. Jaha. Fra Fabrik. Ja. Men var det for at det kom fra den filmen Transformers? Ja. Var det det de brukte som argument? Ja. Ja, for det logoen du har på siden her, ja. Under Camaro, det ser ut som den roboten. Ja, det er Autobot. Det er de gode, da. Ja. Det er det snille, ja. Ja, det er det snille. Og så bra det var det, ja. Ja, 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 ikke sant? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Så, og den, det er sånn, unger og damer og jenter er veldig på hugget. Det er litt på grunn av karakteren Bumblebee, da. Ja, akkurat. Han er, han har jeg hørt om. Han er modig og litt tøff, og så litt kjærlig. Ja, og så derfor er koselig, så er jo det rett i damenes greie, vet du. Ja, ja, det skjønner jeg godt. Så dette bruker dere en del som familiebil, dette, altså? Nært. Ja? Ja. På, i hvert fall på sommeren? Ja. Ja, så koselig. Det er jo fantastisk. Mange hester har du tatt ut av denne? Det er original 405 hester. Ja, det er mye, da. Så ja, det er nok. Og så er det automat. Automat. Sekstrins automat. Sekstrins. Mm. Ja, ja, nei, det høres jo ut som utrolig koselig bil. Men var det noe annet som jeg så? Er dette originalt med de stripene der? Det er originalt. Transformers-versjon har originalt da det merket her på siden. Ja. Ja. Og så koppene... Eller senterkoppen der. Ja, det ser jeg også, ja. Og så er det en skyggeskrift her. Den ser jeg, faktisk. Der står det Transformers. Ja. Og så er det midtkonsolen, sydd. Ja. Sydd i midtkonsolen, ja. Det lukker opp så han filmer inn der. Det er jo kult, da. Og så er det dørterskelen. Jaha. Er jo også da, i den pakka. Og den pakka, den kostet ca. 2000 dollar i 2010. Ok, ja, det var jo litt. Så det er jo mange gule, men hvis du ville ha den pakka, så er det 2000 ekstra for den pakka. Du, jeg ble litt veldig nysgjerrig på den boksen her nå. Ja, dette her er en noe fra filmen. Jaha. Vi har en hyggelig kompis som 3D-printer. Jaha. Så... Alle som er litt sånn Transformers-geeker, da, de vet jo hva dette er. Ok. så... Det ser jo ut som det er ekte gull. Ja, ikke sant? Med noen sånne koder og noe greier på. Ja, så dette er liksom fra den verdenen, da. Ja, så det er veldig mange som kan det, som bare, wow. Har du til og med den der, liksom? Ja. Vi har en sak til her også. Ja, det var noe som lå oppe her. Ja. Det var spesielt. Dette er Matrix of Leadership. Det er liksom, når du har den, så er du liksom lederen, da. Ok. Den gir masse kraft og sånn, opprinnelig. Ja, ja, jeg merket. Ja, men jeg har jo mye kraft fra før, ja, så det var ikke noe... Ja, ja. Så, nei, det er... Ja, men det er morsomt, da. Også har du jo litt med det med barn og familie å gjøre, og at det ikke bare liksom, er din greie, nei, tenker jeg. For det er vel kanskje noen som gjør den bommerten, at det er bare min greie, den bilen, og så har man ikke med familien. Nei. Og da blir jo det veldig egoistisk. For det er jo egentlig et... Sånn som bil, synes jeg, er et familieprosjekt. Det er det. Jeg har jo noen biler selv, og da har jeg med sønnene mine. De er med og ordner. Ja. Det blir kjempefint. Mange tar jo litt av, da. Vi har jo Facebook-gruppe og sånn, og er medlemmer av dem som er borte i staten. Og det, som sagt, er jo, allting er jo større og mer shiny der borte. Ja, jeg har vært der. Så ingen av disse er nesten like, da. For at folk smykker dem litt ut. Så man kan bestille med litt forskjellige... Det kan du gjøre, eller så får du et nettverk etter hvert, da. Ja, kult. Men det... Ja, veldig moro. Dette er... Ja. Kan vi ta en liten prat med deg med fruen, da? Ja, kom igjen. Ja, det er bra. Nå har han skrytet og fortalt at dette er litt sånn familieprosjekt, den bilen. Ja. Er det sant, eller? Han ljuger ikke? Ja, det er helt sant. Så bra, da. Vi er jo veldig fan av Camaro begge to, så ja. Men, drøm oppfylt, men så tenker jeg da med barna. Hvordan er de med på dette, liksom? Ja, det er vel han minste er jo mest med. Ja. Fordi det er jo litt
dårlig beinplass bak. Da. Ja, okay. Det er ikke så veldig ypperlig med lange bein. Nei, akkurat. Men så det den minste inn. Som med mest. Da. Ja. Mm. Ja, så blir det. Ja, men det veldig bra. Jeg synes det moro, og jeg sa til han at da kjører man ikke sånn egoløp, at det min bil og min greie, men at Nei. Det en familie. Her det begge to kjører. Ja, ja, ja. Det ikke noe bare han som kjører. Han men kjører sitter han da liksom, vær forsiktig nå. Nei, faktisk ikke. Det gjør ikke noe. Bra da. Han stoler såpass på meg. Vi fikk beskjed av forrige eier at du kjører Camaro, så skal du kjøre Camaro. Ja, akkurat. Skal brukes. Ja, skal brukes, ja. Men det tåler vel å brukes også? Ja da. Ja, ja, ja. Det ikke sånn at du må være forsiktig i lyskrysset. Det går an å gasse på litt rann. Ja, ja. Bare liksom ta en runde med burning, liksom. Ikke det, men litt mer. Bare liten, bare starte opp. Hvis det har vært moro bare hørt ja, lyden. Ja, selvfølgelig. Det jo, bare det jo moro. Skal vi se her? Å høre. Vi kan gjøre sånn, vi. Ja, du starter den med nøkkelen, ja. Det alltid moro når unger nærmer seg bilen. Ja, det tror jeg på, altså. Ja, ja, her hører vi lyd, vet du. Kan du gasse med den der nøkkelen din nå, eller? Nei, det kan inn. Jeg ikke. Nei. Skal vi se. Jeg må nok... Jeg må bare stå her, ja, for at det i nærheten av mikrofonen, så vi får inn litt skikkelig lyd her. Oh, skal vi se, da. Ja. Kjære. Ja, det blåste jo. Nå fikk jeg bakhårsveis. Så gøy. Ja, men veldig moro. Nå skal vi se om vi får tak i noe mer Camaro-entusiaster, vi. Det må du gjøre. Ja. Det takk skal noen, du ha. Det er noen til her. Jo. Ja, det er det. Lige måte. Ha en fin dag. Lige måte. Ha det bra. Ha det bra. Utrolig gøy å treffe sånne hyggelige folk som virkelig entusiaster. Skal vi se om vi finner noen flere folk her som vi kan prate med. Der har vi, var det du som var svensk? Nei, det var ikke han som var svensk. Det var en svenske som vi skulle snakke med. Har dere en Camaro? Den er en Firebird, kan vi jo si. Ja, ja, men altså, den jo, det jo en like fin bil. Den var jo helt nydelig. Vi lager et lite intervju nå på TV Østfold. Jaha. Med folk som har amerikanske biler. Så hvis dere bare vil bli med og prate litt, så kan vi bare fortsette å prate. Hvor kommer dere fra egentlig? Nittedal. Ah, ja, ok, så gøy. Rett på oversiden av Lillestrøm, eller ja, nord for Oslo. Ja. Nord for Oslo, ja. Ja, ja, ja. Så der er det litt amkarmiljø der også? Ja, veldig. Lillestrøm er jo... Ja, Lillestrøm vet jeg det er mye. Ja, vi er i Nittedal nå da. Ja. Så er det godt miljø. Men er dette noe som øker, virker som flere og flere kjøper amerikanske biler nå? Altså at det øker mye nå i siste tida? Ja. Ja, det var det. Det var det, absolutt. Har med at vi har mer penger å rute med? Det vet jeg ikke. Nei. Det er vel det at folk kanskje velger å bruke pengene sine på hobby og fritida si og sånne ting, mer enn det de har gjort før. Ja. Og så var det jo litt under pandemien, så fikk man ikke dratt utenlands. For det er veldig mange har jo tatt... Kom og bli med du, vi må... Nei, men det er veldig fint. Et ektepar fra Nittedal som kommer med en Firebird, Pontiac Firebird. Stemmer det. Og det der, nå er ikke jeg helt ekspert på det, jeg kan tenke meg at det der er en 70... En modell? To. 72? Ja. Fillerne tok jeg ett år før, men er det ille dårlig? Nei. De er helt like i fra 70 til 73 ja, opp, for godt. Et utrent øye, for ja. Å si det sånn. Så det var det. Veldig ordentlig. Nå ble jeg veldig glad for at jeg ikke dreit meg ut. Hvis du ser selv, hvis du ser på den bilen der, ja. Så er jo den samme generasjon 2 som går da fra 70 til 81. Ja. Så Camaro og Pontiac har i grunnen da de... Helt identiske biler, men de har motorer og litt grann sånne småting som løkter og foran og løkter bak, ja, som er da forskjell. Så det er ikke noe sånn... Men den der er jo mer spesiell enn Camaro, for den der ser veldig få. Ja, det har du rett. Ja. Det har du rett. For Camaro er det mye mer, men det har det noe med at Camaro alltid har vært litt billigere også? Ja. I og med at Chevrolet har vært billigere. Jo det da, men altså, det var ikke snakket om veldig mye. Men på 70-tallet så var det jo penger og oljekris og alt dette her greiene. Så det ble jo litt sånn at det var en billigere bil å kjøpe, og det ble produsert mye, mye mer av det. Ja. Men det er jo ikke noe, det er ikke noe dårligere bil. Altså. Nei, det tror jeg ikke på. Det er snakk om. Men kjører du nå? Får du lov til å kjøre? Ja. Så litt nærmere. Jeg får lov til å kjøre, ja. Ja, du får lov til å kjøre, det er så bra da. Men er det den bilen du bruker når du kjører i butikken og kjøper mat? Nei. Det er søndagsbil, dette. Det er søndagsbil, ja. Nei, jeg bruker den til alt. Jeg gjør det. Ja. Vi reiser på ferie, men... Ja, du gjør det. Så fint. Ja, i fjor kjørte vi nedover på Sørland, og så kjørte vi inn og kriker og kroker innom Alta, sånne brygger og... Ja, koselig. Ja, ja, ja. Bare for mye oppmerksomhet, tenker jeg.
Ja, da får du mye oppmerksomhet. Ja. For den jo såpass spesiell. Ja, og så du på Damkartreff, så forsvinner den jo I mengden, for å si det sånn. Men ja, det som du ser, altså når vi rundt på sånne steder og på ferie og sånn, så snur folk seg av det. Det litt moro, det, det synes jeg gøy. Jeg blir litt sånn overrasket, jeg treffer veldig mange sånn litt voksne folk som dere som over 40. Mm. Det stemmer det, over 40? Ja, akkurat. Ja, hadde jeg rett der. Legg på tid til, ja. Det kan jeg også. At man på en måte veldig, man veldig entusiastisk, men samtidig så man veldig glad I å prate om bil, men samtidig merker man at det folk som litt sånn streite folk. Mange. For før så var det sånn reggerne, liksom. Ja. Det var de gutta liksom, som drakk og sånn. Men mye av den gjengen forsvinner? Har dette blitt mer en seriøs hobby? Ja, også det vil jeg si, absolutt. For det er jo ikke billig, som du også sa I sted, liksom, og det jo ikke billig å kjøpe en sånn bil. Du får jo billig av dette her også, men skal du liksom kjøpe noe sånt, så det jo litt penger å legge I det, og det henger vel kanskje litt sammen. Da, for å si. Men nå har jeg hatt den I 30 år. Oi, har du det? Ja. Det jo fantastisk, da. Så det var min første amerikanske bil jeg kjøpte i 93. Hvor gammel var du da? 22 år, ja, så fikk du tak I sånn bil. Ja, det jo kjempegøy. Så... Kan vi gå ned og starte den opp? Mm. Så vi må høre på lyden, det jo veldig viktig. For det jo litt forskjellig både når det gjelder motorlyd, men også det med eksosanlegg og litt årsmodell og sånne ting også. Ja, utrolig fin, altså de der felgene var jo veldig fine, for det var en option, det var ikke originalt. Nei, dette ikke originalt. Ja. Det tilpasset bilen. Ja. Mm. 17 tom eller 18 tom? Eller? 18. 18 tom, ja. Mm. Det var store og fine dem, altså. Ja, og se det interiøret, og her har du satt inn Recaro-storer. Ja. Det jo kjempekult. Hele bilen jo bygd om under, så det jo moderne, forholdsvis moderne understell. Selvfølgelig etter standarden til dette, så det moderne understell. Så den jo kjempegod kjører og ligger jo godt på veien som en moderne bil. Så... Ja, så moro. Ja da. Så... For det var vel også litt problem, men hvis du sammenligner en bil fra 70 til 72, at de hadde jo litt begrensninger, og amerikanerne var veldig glad I komfort, så det var ikke bestandig, den var så stive og fine. Og det jo litt av greia, når jeg kjøpte bilen, så var den jo det. Da var den helt forferdelig å kjøre, den gikk jo sånn på veien, ikke sant? Så men nå det Hotchkiss understell, og ordentlig med bremser, og større motor og sånne ting, så den kjempegod også. Det har kostet på litt. Mye. Nei, 500 kroner. Det var sånn det var. Det den overtida du har tatt, som du ikke har sagt til kona, som du har spart opp henne med høra. Gidder du å starte den opp? Når vi må høre på lyden, da må vi være I nærheten av eksosrang. Og så her, ja. Å, kjære tid. Det var gasset på litt, rann. Ja. Nå snakker vi. Nå snakker vi skikkelig lyd, altså. Det må jeg bare si. Det var jo helt nydelig. Ja, kan man men, si. Jeg har ikke vasket motorrommet, da. Nei, men det må vi se. Men kan jeg få lov til å sitte, da? Jeg skal ikke kjøre over det. Ja, fint. Ja, jeg må sette meg inn her. Her sitter jeg lavt. Dette her jo helt nydelig. Bare å sitte her jo en nytelse. Å ha det lange panser og... Nei, dette var godt, altså. Jeg kunne kjørt en tur til Sørlandet jeg uten å stoppe. Ja, han god å kjøre, så det ikke noe problem det. Og så får jeg lov til å spørre hvilken bil dere har ellers å kjøre med? Vi kjører Passat stasjonsvogn og en Golf stasjonsvogn. Så, det ganske stor forskjell. Ja da, men og så var det motoren vi måtte... Må jo komme seg fram tilbake til jobb på normal måte, det, ikke sant? Jeg ser den altså. Ja, så her, kjære tid, dette var jo kjempetøft da. Det noe som heter Hemi, det der motoren, eller? Nei. Det en 454 Chevrolet Big Block som sitter der. Det de motorer da, som kom I flere av disse her... 69 blant annet? 68-69? Nei, det var 396, som kom ikke for litt senere. Akkurat. Det. Ja. Så... Og så har du satt på headers, ser jeg. Ja. Men var det originalt med så stort ventildeksel? Nei, det såkalt fullroller. Jaha. Så det masse... Hva skal jeg forklare det? Rullende... Ja, rullkammer. Ja, rullkammer. Også rullkammer og rullevipper. Og de mye større og lettere. Jaha. Sånn at jeg kan ha mer turtall på motoren. Da. Ja. Også en Big Block varver sjelden mer enn 5500. Ja. Varver lett 7500. Så mye på en V80? Ja. Kjære. Men det det overliggende kammer? Nei, det senter. Ja, det begynte å lure. Det bak det dekselet.
Ja, det der jo helt rått. Ja, dette var ordentlig moro. Altså, en sånn bil her ikke ofte du ser I gaten, altså. Nei, det sjelden. Ja, veldig sjelden. Ja. Så jeg husker det var en film som het... hva heter den? Noe med Thunderbolt. Det var Clint Eastwood som kjørte en sånn en I en film. Jeg husker ikke hva han heter for noe mer. Ja. Da kjørte den en sånn akkurat makende, men den var hvit. Ja. Ja, de har brukt det litt filmen, men det ikke så ofte det. Nei, det ikke det. Nei. Ok, takk skal dere ha. Dere velkommen hit til Halden. Nå må dere bare kose dere og bli... Dere kanskje litt kjent her. Dere har festningen og havna og sånt. Nå jeg har vært der mange ganger. Ja, har det, ja. Få dere god mat og litt sånne ting. Så. Og så var vi jo så heldige med været denne dagen. Det jo fantastisk. Så nå kan bare kjøre med vinduet opp hele tiden. Skal vi se om vi finner noen flere hyggelige folk, Amcar-entusiaster. De jo mange her da. Og jeg har jo drivet og leitet etter en svenske som var så hyggelig, men det ikke sikkert vi treffer han, da får vi ta en annen. Nå har jeg fått tak I en veldig hyggelig kar her, og det faktisk han som selve presidenten. Stemmer det? Jeg ikke president, jeg bare leder. Du bare leder, ja. Leder for Amcar I Halden. Blir for pompøst. Ja. Men du leder for Halden Amcar Klubb. Ja. Ja. Og det jo du, nå har jeg sett deg I så mange år, og du har hatt den jobben I ganske lang tid nå. 15 år. 15 år, ja. Det utrolig, altså. Men jeg synes egentlig du blir blidere og blidere, liksom, og hyggeligere og hyggeligere. Det for at du trives med det? Ja, det moro, helt sant, det kan jeg orke. Nei. Nei. Men dette her ble vel en suksess, eller en suksess, det som har skjedd nå I år? Ja, været og at det har vært mangel av treff. Ja. De to siste årene gjør nok sitt. Ja. Folk sultne. Ja, det tror jeg på. Altså. Men bra værvarsel gjør mye. Ja, klart det. Men hvor mange biler registrert som deltaker her nå? Jeg har ikke telling. Nei, det kan jeg tenke på, for det utrolig mye biler her nå. Nå fikk jeg ikke med meg hva du sa. Nei, jeg sier det jo utrolig mange biler her, så ja, det jo vanskelig å holde tellinga. Nei, og vi teller jo egentlig ikke... Vi prøver å telle I morgen på festningen. Ja. Ja, ja. Men mange av disse her kommer ikke til festningen. Nei, riktig. De bare her I byen for å ha det moro. Ja. Men, da, men du kan bare kjøre og sette bilen din sammen med de andre, altså her jo Corvette-stand her. Ja, det Corvette her, og så har vi 3-5 Chevy nede på skolestadion. Ja, det har vært der. Så Camaro. Der har vi vært. Og C10. Ja. Studebaker har jo landstreff der oppe. Ja, ja, ja. Og Pontiac. Ja. Og så det vel Cadillac treff ut på remmen. Og mustangtreff I festingen. Ja. Og så har vi selve nostalgitreffen da, hvor det lastebiler og busser og alt som ikke har en egen treff for dem, til og med moped. Ja, sier du det? Så gøy. Det noe dere har begynt med nå? Jeg husker for noen år siden så hadde dere I hvert fall de store amerikanske truckene. Ja, det en sånn etterslenger etter... Det var en trucktreff. Scandinavian trucktreff var et år. Ja. Og så ble det nostalgitreff etter det. Ja. Så det har vi hatt I mange år. Ja. Mm. Det har reddet oss et par ganger. Det dårlig på søndagen og bra på lørdagen. Ja, jeg skjønner det. For det kun der vi tjener penger. Alt det andre egentlig utlegg. Ja. Men så blir det jo. Ja. Men du vet at jeg tenker litt sånn... Noen litt eldre folk sånn, ja, de der reggerne. Mm. Og så tenker man fyll og tull og tøys. Men... Jeg ser jo på så mange som kommer på det treffet her. Det voksne, seriøse, hyggelige folk. Yes, det allting. Altså, ja. Det et bilde av samfunnet ellers, på en måte. Altså, men felles jo bilen. Ja. Og mange jo her for at det så koselig I Halden. Ja. Ja, for det jo ikke langt til noe sted. Nei, det vi som synes det langt, men det jo ikke langt til toppen av festningen engang. Nei. Det bare bratt. Ja, veldig bratt. Ja, så liksom, det ikke langt noe sted, og men det kommer fra Oslo mot parker kvartalvis ifra. Mm. Og så går videre. Her kjører jo nesten alt. Ja, det gjør det. Vet. Selv om det noen stengte gater. Har du finnet ut hvor det kommer folk fra lengst, altså som har kjørt flest mil for å komme inn? Ja, det var vel en, det sa den vel egentlig i avisa også, at han kom fra Nord-Norge, og han kom selv om det snødde. Ja. Men jeg vil at man har det trøbbel oppi der, men... Det ikke vi her akkurat. Det kaldt her, men ikke snø. Men han kom kanskje fra Nordfra Alta eller Hammerfest eller oppi der, eller? Ja, gud vet. Ja. Det der oppe, de ikke redd for å kjøre dem også. Nei, det jo ikke det. Og så det sørlendinger, og så det sørlendinger, Vestfold. Sørlendinger, folk fra Haugesund ligger her, Bergen har vi folk fra. Syd I Sverige. Trøndere. Mm. Trøndere. Men der har vi eget treff samtidig. Så ja, var det. Mm. Noen drar dit. Men svensker har vi treffet I... Jeg har allerede snakket med to svenske par. Ja.
som var og det jo samarbeid vi har med Bilsport Classic magasinet. Jaha, ok. Så de får jo greie på det der. Ja, så de skriver en del om det. Altså det jo, til og med de synes at det koselig her. Ja, ja, ja. Vi får bare håpe at de verste lydbilene det ikke ødelegger. Ja. Det greit med musikk, men når tre sånne lydbiler står ved siden av det, og ingen spiller det samme, nei. Da blir det bråk. Det blir ikke... Nei, det blir ikke noe overleit. Nei. Jeg ser den altså. Men det ser jo ut for meg som at den gruppa her med Corvetter den største. Den den største. Ja. Det bra oppmøte på skolestadion, ja, og sånn, men Mustang nok faktisk større. Å, ser du det? Der nok langt over 100 biler. Der har vi ikke fått vært enda. Så det... Nei, men da må du ta en tur dit. Ja, det må vi gjøre. Men du har jo en bil som jeg har sett du ordnet med nå i flere år. Og det en ganske spesiell Cadillac. Hvilken Cadillac det du har? Den blå? Ja, det 69 Eldorado. Jaha, ok. Så det var en sånn modell som... det egentlig den... Egentlig så kom Oldsmobile med forhjulstrekk føre ja. I 66, og så kom Cadillac i 67. Ja. Og så ville jeg jo litt sånn eksperiment-type for Cadillac også. Ja. Okay. Så det samme opplegget der, og så det forhjulstrekk ja. Og Eldorado, og det jo litt... det en, folk som en bil som folk enten liker eller ikke liker, på en måte. Den jo veldig tøff og veldig spesiell, altså hele karosseriet jo spesielt med den korte rumpa og... Ja. Så det jo, ja, veldig langt panser. Mm. Så det sånn, for jeg kjører jo forbi deg veldig ofte, da, da ser jeg den bilen. Ja, jeg tenker ikke sånn, prøve det. Og jeg pratet med Mikael i Dignes, så han driver jo med Cadillac, og jeg sier jeg tenkte jeg skulle prøve Cadillac også. Ja, ja du går nok inntil tilbake, så det blir ikke noe mer skjevlig på deg. Liksom. Og jeg tror kanskje han er rett opp. Ja, akkurat. Nei, men det moro. Nei, men det veldig fint å høre at det veldig lykka dette treffet, og at dere har hatt en ja, positiv opplevelse. Det jo det her som moro, at folk koser seg. Ja. Altså, det mye pes og problemløsning som vi ikke ser. Ja, ja. Men, og det ikke alltid så moro. Men akkurat når dagene og det syder som det gjør nå. Ja, ja. Da er du fornøyd. Ja, det gjør det faktisk litt verdt det. Ja, jeg skjønner det. Nå har vi litt på litt annen stil bil. Nå har vi sett på Camaro. Det jo amerikansk sportsbil på en måte. Nå er vi på litt mer kule, ombygde biler. Og litt nostalgi med rancher og litt sånt nå. Stemmer det? Jo. Ja? Ok. Hva det du har for noe som bil du har her? Dette jo ganske spesiell pickup da. Det en 1965 Chevrolet pickup, 3001. Jaha, het den 3001? Ja, 3001, ja. Ok. Solgt ny i Norge. Oi, det vel ikke så ofte. Ja. Neida. Hvor har den gått enda? I Telemark hele tiden. I Telemark av alle steder? Ja. Oi. Men det ser ut som du har gjort noe med hele bilen, stemmer det eller? Ja, det bygd ny forstilling, bakstilling, bygd av motor. Ja, ok. Så det har gjort mye med bilen, det det. Var det noe rust på den? Nei, det var tatt før jeg tog og kjøpte bilen. Ja. Så moro. Så jeg har bare bygd understell og så hadde en lakkjobb på bilen da. Ja, det ser jeg jo. Bygd understell og motor og... Ja. Så han har lakket over hele bilen? Ja, det er det. Men han jo veldig lav, og når du ble brukt på gårdene ute på jorda og sånt, så var den en del høyere. Ja, den jo senket ca. 22 cm. 22 cm er ca. så mye, det mye det. Ja, det det. Og så har du vel jobbet på noen andre hjul, kanskje? Ja, det er jo tilnærmet det som originalt, liksom. Det jo nesten det. Kjørt litt tilbake, hadde jo kjørt om en andre felger tidligere, men jaha. Så ble det noen sånne nå i år. Men dette originalt, eller? Altså den type felger? Ja, de nesten sånn, og de jo det da. Det cirka den typen som originalt da. Det så liksom litt mer til det bak til det klassiske. Ja, men du må sette deg inn. Jeg så han var så innmari fin inni. Du må sette deg inn, og så må vi er veldig interessert i å få litt lyd av, vet du. Vi må jo høre lyden på disse her kule bilene her. Her er en nytrekt sete. Ja da. Hvorfor noe mer har du gjort inni her? Jeg har byttet instrumenter, og ratt og girspak har jeg byttet. Og... Jaha. Ellers er taktrekk og alt sånt, sånn som det var originalt, og bryter her og... Ja. Og her var det ikke noe polstring på dashbordet. Neida, det ikke det. Det metall. Tjukt stål, ja. Det det. Og så er det automat, eller er det manuelt? Det automat. Det automat, ja. Akkurat. Det. Kan du fyre den opp, eller? Ja, det kan du. Ja, det hadde jo vært kjempegult å høre lyden på. Da skal jeg gå bak, så vi får... Oi, Sanne, her var lyden, ja. Her kom eksosen ut. Du gasser på litt, kanskje? Ja. Ja, nå snakker vi skikkelig lyd.
Ja da. Og så motor sitter inn, sa du. Det er en 350 når vi alter opp her. 350 Chevrolet motor? Ja. Og den har tatt ut mange hester da? Nei, det er jo rundt en 280 hester skal det være. Det er såpass, ja. Ja. Er ikke det ganske mye? Det er vel ikke noe tung bil dette her? Nei da, det virker bra. Det gjør det da. Ja. Det er jo mange som drar lenger mer ut av de da. Det er det. Ja, så moro. Så, nei da, det er artig. Men du ikke halvdanser, du kommer fra litt lenger syd? Ja, jeg fra Kragerø. Kragerø? Ja. Ok. Ja. Det mye Amcar-bil? Det mye bil, men de er så dårlige til å dra dem med ut. Hva sier du det? Ja, må de skru dem kanskje? Nei, folk har det hjemme, men de er dårlige til å ta det ut. De skal liksom bare ha det hjemme i garasje. Men jeg prøver å bruke det mest mulig. Jeg kjører cirka 10.000 i sesongen. Og kjører det ganske mye da? Ja, da. Ja. Jeg gjør det. Men det du bruker den som en sånn daglig bil på sommerhalvåret da? Jeg bruker den alltid så mye den kan. Ja? Ja. Så moro. Så det er det jeg bygger for, det er jo å rulle. Ja, det er jo kanskje litt sånn misforstått at man er litt for redd for de biler, for når man har restaurert og motor og alt sånt i Auden, så går det jo, det er jo solide saker. Ja, det er jo det. Det er jo det. Det er jo alltid, det er jo, det her er jo en gammel arbeidshest, det var jo det som var på gård her, og ble brukt til alt mulig da. Var det både Chevrolet og Ford solgte vel sinnssykt mye sånne pick-upper rundt i USA? Ja, det var vel det som var mest da. Ja. Ford er vel den som er selv destinert mest da. Ja. Det er vel en av verdens mest solgte biler, var det? Ja, F-100. F-100? Ja. Jeg kjøpte jo Ford F-100 da jeg var 15 år. Oi! Og begynte å restaurere den og sveisa og gjorde den ferdig, men jeg fikk aldri tid til å lakke den og ble stående bare hjemme i garasjen i flere år. Og så kjøpte den her som ventebil og satt meg i en stol og kikket, og da fant jeg at vi bygger Chevroleten i stedet. Nei, det var helt nydelig. Ja. Tusen takk skal du ha for å ha en skikkelig fin dag her i Alden. Ja, bare hyggelig. Ok, enda en entusiast som er glad i amerikanske biler, til og med fra Kragerø. Skikkelig koselig kar. Takk skal du ha. Nå har jeg kommet til en veldig spesiell bil, og den ser veldig, han ser noen år gammel ut, jeg kan ikke si gammelt, for da blir han som eieren veldig fornærmet, tenker jeg. Men han ser ut som han er veldig rask, og at han bruker veldig mye bensin. Og da, her har vi kona som betaler regninga for bensinet. Mye bruker du i måneden på bensinutgifter til denne bilen her? Nei, jeg tror ikke vi skal ta opp det helt. Nei, men da kan vi heller prate om... Men vi koser oss da. Ja. Ja. Er det viktigste med å kjøre en sånn bil? Ja, det er det. Gleden. Har du alle detaljene om bilen? Hvordan bil er det? Det er en 1957-modell. Chevrolet Bel Air. Jaha. Og den så ikke sånn ut når den var ny? Nei, den har gått til Tyrkia som drosje. Hei, Tyrkia? Ja. Ja, det er jo... Tyrkia siden den var ny. Det er jo... Frem til 2080 når den kom til Norge da. Ja, det er jo ganske utrolig da. Mm-hmm. Så den har den gjort mye med, og tatt den helt ned, og bygd den helt opp igjen. Jaha. Men var du med å hjelpe til noe da? Jeg har bare vært veldig flink til å levere mat og sånn. Ja. Ja. Så han bare ringte fra garasjen, ja. Kan du komme med to hamburgere nå, liksom? Ja, så og en cola. Han har ordnet seg veldig fint selv. Ja, ja, ja. Men det er jo et sånt uttrykk som jeg har laget da, det er sånn der Amcar-enke. Følte du at du var det innimellom? Nei, for jeg kjører bil selv også, ja, så jeg er jo med, så det føler jeg egentlig ikke. Det er en litt felles hobby. Ja, det tror jeg er viktig. Det tror jeg er viktig. Ja. I hvert fall i og med at det går en del penger. Ja. Ja, det er ikke gratis. Nei. Men er dere i noen Amcar-miljø? Vi er med i Follo Amcar-klubb. Follo, ja. Mm. Kommer dere fra Lillestrøm, eller? Ski. Ski, ja. Ski, ja. Det var jo, nå tok jeg jo helt feil. Ja. Så dårlig geografi. Jeg tror jeg fikk bare 5 i geografi. Ja. Men vi må snakke litt med, han har kanskje enda mer detaljkunnskap her. Han har mye mer detaljer. Og det er jeg litt interessert i. Skulle ta oss og sette deg mikrofonen på han. Her har vi mannen som har skrudd mest på denne bilen. Ja. Og bilen kom fra Tyrkia. Det er jo ganske spesielt da. Ja, jeg fikk den i 2002. Den var helt super forferdelig dårlig. Ja. Så den sto, jeg hadde den i 3 år i Sverige og fikk bygd store deler av karosseriet nytt. Jaha, ja. Og så har jeg jo, ja, jeg kjøpte den i 2002, jeg viste den på biltilsynet i 2013, så det var liksom første gang, så det var noen år, ja. Det var noen år med byggingen. Ja. Men har du gått i alle kriker og kroker og slippet rust og gått gjennom alt? Absolutt, alt er egentlig nytt, selv om jeg ikke kan se sånn ut som en svart matt og sånn, men det er nitom Ford og skivebremser, rundbaut og tannstangstyring og... Ja. Coilovers og moderne forskning og alt, egentlig. Ja. Men da er den ikke som å kjøre en gammel bil lenger, da? Nei, den er ganske... kan kjøre fort hvis du vil. Ja. Den slipper ratt og den går snorrett. Sier du det? Den går veldig, veldig fint. Så gjør det. Men så har du satt på en ekstrem motor, og det er jo ganske kult, da. Ja, det er jo litt å banne i kjerka, da. Det er en Dodge eller en Chrysler-motor, da. Ja, ja. En 392 Hemi med
kompressor da. Ja. Det för att köra lite sån på stripa sån eller är det bara för motorskull? Nej, det är bara för show. Jag har haft motorn där i 2 år så den ska väl ut nå i vinter tror jag. Jag ska sätta in en mer tidsriktig motor till denna bilen då. Ja, Chevrolet motor. Ja, har du fått lite käft i miljön eller? Nej, alla syns det är väldigt gøy och jag också syns det har varit väldigt väldigt gøy att ha gjort. Ja, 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 jag ser. Men nu har jag gjort det och det gick, även om det är så trångt uppe där att det är Du må vise oss så trångt där då. Det är inte så mycket plats det nå. Nej, det är inte det. Ja, se här ja. Detta var ju en voldsom svær motor. Hur många kubiktommer var den på så det? Nej, den är inte, det är 392 då. 392, det är ganska stort det då. Så kjære tid. Når vi for folk som ikke har peiling, må du forklare hva en kompressor gjør. Det er jo ganske spesielt med en kompressor. Ja, det er jo inni der, så er det jo sånn skoblehjul. Så det han egentlig gjør, han bare suger inn veldig, veldig mye mer luft i motoren. Da. Så ja, okay. Det får mye mer fyllingsgrad. Da. Så det er bare det han den gjør. Han bare snurrer den rundt, så den suger inn veldig. Og den er koblet rett på veiva, eller? Ja. Ja. Mm. Så da kan, avhengig av hestekrefter da, så kan du bytte dette, bytte den, ikke sant, så du får ha en dreving på den, ikke sant, så går den fortere og... Akkurat. Så mye kan man øke med å forandre på drevet her da? Det er ganske mye faktisk, men du plager motoren mye mer også da. Ja, det kan jeg tenke. Og det er en veldig dyr motor, så jeg livredd for å... Pange den, ja. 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 Ja, det er jo utrolig kult å se. Han er jo varm ennå. Lenge siden du stoppet han, eller? Nei, det der er som en årføner. Han bare står jo blir varmere og varmere og varmere i 10 minutter etter jeg har kjørt. Tror du det? Ja. Ja, jeg føner over i stad, så jeg behøver ikke. Ja, men det er gøy. Og så har du jo gjort den dønn strøken med krom og sånt nå, da. Ja, den er egentlig, det er ikke noe sparken. Det er bare, egentlig så er dette bare en grunning som jeg la på den gangen. For at jeg frakta den så mye rundt omkring, men all krom og alt er nyrestaurert. Ja. Det er originaldeler som er polert opp og oppkrommet og sånn. Det er ikke noe, ingen reprodeler på den, faktisk. Ja, det er jo veldig kult, egentlig, da. At det er det gamle stålet, fra 57, ikke sant? Ja, ja, ja. Men 57 hadde fine vinger, og det er jo spesielt med denne her. Mm. For at de modellene før hadde jo ikke så store vinger, var det ikke sånn det var? Jo, det skjedde jo noe i 57, da, vet du. Så fra 57 til 1960 så var nesten alle amerikanere... Da kom vingene, da var det konkurranse, tror jeg. Så... Og man har største vinger. Ja, 57 Chevy var jo tidligst ute, da, så... Er dette et firma du jobber for, eller? Nei, det er bare... Jeg har en gammel racebil fra 60-tallet. Oi! En 7M til Chevrolet, det også. Jaha. Så, og den reklamen står på den, fra den tiden. Sier du det? Så jeg har bare stjert samme logoen. Så moro, da. Det er jo veldig gøy. Ja. Og det er Cabriolet. Men instrumentene, du må sette deg inn på den siden der. Vi må høre på motoren nå. Sette deg inn på andre siden, og så må vi ta oss og høre litt på hvordan dette høres ut, altså. Bare sette deg inn og starte den opp, du. For vi må høre lyden, altså. Det er jo kjempeviktig. Ja, det samme. Og du har pipen ut her, ja. Kjære. Ja, det går jo pent, da. Det er ikke mye takling her. Neida, den går fint. Så gøy. Har du trekt om interiør og sånne ting også? Nei da, det har jeg lånt av en kamerat helt siden jeg var 13, så jeg har egentlig ikke interiørt inn. Så jeg har bare begynt å... Ferdig med å dashboard også, og dørtrekket er ferdig sydd opp da. Det var veldig pent da. Vi får jobbe oss bakover etter hvert. Ja. Det er jo alltid penger og tid da, så blir det litt sånn. Der er automatgass på den? Ja, ja. Så jeg har bare satt meg en litt sånn oppspjåka gish. Ja, jeg så den var litt jordete den der. Veldig moro. Da må du ha lykke til med ombygging tilbake til originalmotor. Da. Jo, tusen takk. Tusen takk. Ha en fin dag da. Takk. Ha det bra. På Amcar-utstilling så er det ikke bare folk som har amerikanske biler som kommer. Det er mange som kommer for å kikke. Jeg har med en her. Og navnet ditt var? Rolf. Rolf, ja. Enkelt og greit. Hvorfor kommer du på Amcar-utstilling? Det er for å se på disse kule bilene som er ute omkring, da. Ja, ok. Den er jo helt råe. Ja. Men du kjører ikke Amcar-bil, du kjører litt annen type bil. Nei, jeg kjører en helt annen type bil. Jaha, du vil ikke si hvordan bil er. Ok, greit. Men du er jo ikke hallenser, du. Nei, jeg er ikke det. Men du bor her. Ja. Hva er det som er bra med å bo i Halden? Altså, det er en vakker, nydelig, herlig by. Ja. Koselig by. Veldig godt å være her. Ja. Og så er det fint å bo så nær svenskegrensen også, synes jeg. Ja. Det er mange fordeler med det også. Ja, ja, ja. Så
Nei, jeg bare synes det, Halden en kjempeby, rett og slett. Ja. Men Rolf, du har jo hatt et... Du har sagt til meg at du har hatt det litt tøft tidligere i livet. Kan du fortelle litt om det? Du bør ikke gå i detalje, men... Ja, nei, jeg går ikke så mye detaljer på det, men... Men det har vært mange tøffe tak gjennom livet, da. Ja. Og, men alt det endret seg jo når jeg møtte Jesus. Ja. Så da jeg ble frelst i 2009. Ja. Og da opplevde jeg ganske kraftige ting med den første tida. Veldig, veldig mye opplevelser, da, med ja. Gud. Ja. Og da, det var jo min første kjærlighet, så det heter jeg, ikke det? Ja. Jo. Så jeg har jo noen vitnesbyrd på forskjellige ting, da, så... og kraftige opplevelser og sånn, men det har ikke vært lett å gå den veien, da. Nei? Det har ikke vært. Nei, det skal jo ikke være det, heller. Nei. Det har ikke vært lett. Så, men... men hvordan hadde det gått med deg hvis du hadde fortsatt det gamle løpet? Ja, da vet jeg ikke om jeg hadde vært her i dag. Nei, akkurat. Ja. Det godt mulig at jeg ikke hadde vært. Men det sånn som jeg opplever med deg, så du utrolig positiv kar. Mm. Du hyggelig, du i møtekommen. Altså, du har jo masse sånne gode egenskaper. Ja. Men så har du... Det visse ting som vanskelig for deg, allikevel. Ja, det det selvfølgelig. Ja. Bare sånn som å komme på intervju hit nå, det ganske vanskelig. Ja, ja, såpass det. Men det går greit, da. Ja, det gjør det. Det jo klart, så det jo for at jeg presset det veldig. Ja, du en harling, nei. Det du. Men så jobber du jo ganske mye. Du en sånn, du tar på deg litt sånn småjobber og sånt. Ja, jeg hjelper folk litt rundt omkring. Ja? Ja. Er det viktig for deg? Det veldig viktig, så jeg har noe å gjøre. Ja. For hadde jeg ikke hatt noe å gjøre, så hadde det jo blitt veldig kjedelig, da. Ja. Så... Er det det som kanskje mange som sliter litt gjør feil, at de blir sittet i sofaen og ser på TV? Det tror jeg, ja. Det kommer ingen vei med. Nei. Så, men å gå på møter og møte brødre og søstre, og, det jo alfa og omega. Ja. Og også det å ha noe å gjøre. Mm. Det sånn er jo for alle, egentlig. Ja. Om du har en tøff bakgrunn eller ikke, så gjelder det for alle. Mm. Så, nei, det jeg veldig glad for. Jeg har treffet folk som jeg kan hjelpe til hos og med forskjellige ting også. Så det veldig fint. Ja. Veldig bra, Rolf. Ja. Hva blir resten av sommeren for deg? Så blir det jobbing eller blir det litt feriering? Eller? Nei, jeg gjør litt... Nei, det blir ikke så mye feriering. Blir ikke det? Nei, det ikke det. Nei. Okay. Men, men det blir nok litt å gjøre. Du litt sånn... Du sånn gratisjobber. Du har jo til og med hjelpet meg med ting. Ja. Og jeg ble så overrasket av... Jeg tenkte jeg kan jo gi inn for eksempel en skinke, eller et brød, eller en liter melk, eller noe sånt. Da. Men du ville ikke ha det, eller du? Nei, du ville bare hjelpe meg. Ja. Er det litt sånn... Det merker jeg litt av deg, at du vil være snill. Ja, det vil jeg være. Og hjelpe folk. Ja. Prøv å være så vennlig som mulig og fredelig som mulig. Ja. Ja. Veldig god egenskap du har. Takk skal du ha, Rolf. Bare hyggelig. For å ha en skikkelig fin dag. Greit. Nå har jeg fått tak i en veldig bilentusiast der. Og han har en historie hvorfor han bilentusiast. Bilentusiast. Sigbjørn Rekdal, hvorfor du bilentusiast? Nei, altså jeg har jo en far som var flymekaniker. Jaha, ok. Og så min far, han var veldig interessert i biler også, og motor. Ja. Og så ned på Lista flystasjon, der vokste jeg opp. Og der var det en tysk flybase etter at de kom dit. Jaha. Og så familien min, da, han kom jo fra England, var under krigen. Ja. Og så ødela de alle flyene der. Det var 300 tyske fly. Alt ble ødelagt. Unntagen 6. Oi. 3 Focke-Wulf, 3 Messerschmitt. Oi, oi, oi. Vi satt vekk. Så tok far min og de som var mekanikere av det teamet, tok den fram. Aha. Og en dag så tok pappa med seg en guttunge på 7 år, som var meg. Ja. Og så fikk jeg sitte i kokpiten på en Focke-Wulf. En 14-cylindra Focke-Wulf. 14-cylindra? På tomgang. Og da kjente du, bom, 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 bom. Da var du solgt. Da ble du bilentusiast. Eller motorentusiast. Men fikk du greie på hvor mange hestekrefter var i den? For det var ganske mye dem der. Ja, det var nok en 1,4. Ja. Altså 1400. 1400 hester, ja. Ja. Det mye, da. Så den var... Jeg kan litt om det, men det er veldig morsomt. Men de sitter bare i. Ja. Og far min, han elsker at jeg fikk holdt på med sånt. Ja, ja, ja.
Og du vet at det jo så morsomt. Ja. Fordi at det var spennende. Ja. Kila i magen når du var litt redd. Og så ja. Nå skal vi ta oss en liten runde her og snakke litt om disse hvile her. Det ser faktisk ut som dette en Dodge stand, for det mye Dodge her. Her har vi en gammel cabriolet. Det vel ikke peneste garasjerommet jeg laget. Men her har vi noe som heter Cornett. Dodge Cornett. Ja, alle disse her, og spesielt den også, har da genene etter den siste som kommer der. Ja, ok. Så de helt like, altså det sånn retro-stil. Prøver hele tiden å bevare runde lykter, runde instrumenter, og så disse formene som tiltrekker oss menn. Ja, det er jo ikke tvil om. Og vi elsker muskelbiler. Ja. Og det er jo noe som jeg oppdaget når jeg var yngre, så jeg trener jo veldig mye. Ja. Og nå driver jeg med bodybuilding, men nå trener jeg ikke bare spiser. Nei, jeg prøver jeg også. Her har vi en RT, og det var vel en sånn spesialmodell med mye hester. Veldig fin bil, veldig god motor. Enda flere. Ja. Det flere utgaver her av den. Og her har vi en gammel en. Det var jo det Imperial Le Baron. Ja, du vet at det var jo Mopar, er jo sånn, det betyr Chrysler Corporation. Og disse her begynte jo, og så kom Dodge inn i dette her firmaet. Jaha, okay. Det var noe sånn kryssende, så det derfor vi her. Ja. Så, og den der har vært en baron, eller en sheik. Nei! Jo, jeg tror det den. Enten er det den eller der borte, som ble overlevert en kar her. Nei, så moro. Så han har fått, og den er restaurert hos Magnus Motor i Fredrikstad. Ja, så de kan jo mye da. Ja, den var spesiell altså, virkelig. Og så har du en litt annen modellstil her. Er dette her 60-tallet, mer dette her? For de andre var 70, begynte som 70. Ja, det er mer sånn bruksbiler i den tiden, og det var jo sånn de laget den. Så det var jo litt stort og god plass. Og... Ja, men det var jo god plass, selv om det var to dørs, så er det jo breie, fine biler. Ja, da. Det er det. Og så må vi gå nedover her, for her er det jo litt nyere enn noen av dem ser. Ja, her har vi også en som er stor, eller er liksom familiebilen med fire dører. Ja. Den heter jo Charger. Men bare denne her som har blitt brukt mye som politibil? Ja da, altså i USA stemmer. Og den her har nok samme rigging, altså den som vi snakket om der. Ser du det? Ja, det går sikkert bra. Og så har du den, nå har vi det muskelbiler med Challenger. Nei, Charger. Dette er Charger, ikke sant? Jo. Eller er det Super B? Ja, det er vel i samme slektskap, er ikke det? Ja, disse her, den også er jo samme. Og så er vi på 60-tallet igjen. Ja, her har du også Dodge. Nei, Chrysler. Det er Chrysler, ja. Akkurat. Så de er litt sånn kryssninger her. Ja, for det er jo ganske stor forskjell, men de har allikevel de doble runde løktene. Og så har du Dodge Pickup. Ja. Det er jo, du husker jo den som du har kjørt. Ja, stemmer det. Den røde SRT10. Ja. Og så kom, men det var sånn spesialutgave da. Ja. Ja. Det var den røde med 500 hester. Ja. Ja, det var pickup. Og så har du Viper. Ja! Det er jo en spesiell bil. Den bilen der, den har den samme motoren, så den trøkken som vi snakker om, SRT10, det er samme motoren, en 10-cylindre. V10, altså. Ja, V10. Men hva var det da, grunnen til at du begynte med den, når du har hatt V8 i alle år, var det for å prøve å få ut noe mer hester, eller var det et prosjekt? Ja, altså, Dodge er jo det firmaet som er råest, og skal ha vært best. Ja, og råest med mest hester. Ja, mest hester. Bestandig, de har alltid vært det. Ja. Så, sånn er det jo. Men Sigbjørn, så vet jeg, vi har jo snakket om at du en bilentusiast. Ja. og derfor så har jo du fått tak i deg en ganske rå bil. Ja. Og vi må gå en liten tur bort her. Ja. For at den tror jeg står rett borte i høyet her. Ja. Det var jo ikke langt unna han sto, eller? Og dette her ser jo så ekstremt ut. Ja. Det er også en retro-stil. Ja. Det er en 20-modell, 2020-modell med alt, har moderne utstyr. Jaha. Har også runde lykter, eller runde instrumenter, men også digitalt, ikke sant? Og som er skjerm, og du kan stille track, sport og custom. Okay. Custom, da kjører du på byen og kruser. Ja. Da bruker jeg 1 liter på mila. Ja. Så kan du kjøre tanken tom på 11 minutter, hvis du har lyst. Og da gir du mye gass. Men det, hva var grunnen til at de lagde en så ekstrem bil? For den har ganske mange hester. Ja, altså de har laget Hellcat, kom jo først i 2014 eller 2015. Er det navnet? Han heter Dodge Challenger Hellcat? Ja, det heter Dodge, den der heter Dodge Challenger Hellcat
Red Eye. Ok. Wide Body. Og det den logoen ja. Som han filmer der ja. Nå, ja. Den har, der du ser logoen der, er rødt øye. Det er eneste du ser at det en Red Eye. Jaha, ok. Den har 100 hester mer enn original. Og da til sammen har denne her? 808 hester. Det jo sinnssykt mye. 595 kilowatt. Kjæret. Kan du regne ut? Står jo ankortet. Ja. Men newtonmeter, vet jeg, har litt med vanndrag og sånt. Ja, det ligger litt i underkant av 1000 newton. Åh, kjære tid. Det jo sinnssykt mye, altså. Og så har de jo gjort veldig mye for at dette her skal sitte skikkelig. Det breie hjul og store hjul. Ja, ja, ja. Men, men du mener at dette går an å kjøre med som en vanlig familiebil og kjøre på butikken? Ja, det en fantastisk familiebil. Ja, klart. Du kan kjøre på fjellet. Vi kjørte, jeg og min kone, kjørte over fjellet, og jeg satte den på krus på 60 kilometer i timen. Og det var et nydelig vær, og vi kjørte over fjellet der. Og kona mi er litt engstelig for disse bilgreiene, for det så rått. Men hun fikk prøve den selv, og så sier hun, åh, for et vidunderlig bil. Da var det solgt. Ja, og det morsomt. Men Sigbjørn, jeg vet du har en fortid. Du har vært, noen ganger har du fortalt om det, noen ganger ikke. Ja. Men du har ikke hatt det så veldig godt hele livet. Nei. Jeg hadde det slik at når jeg var litt yngre gutt, så rotet jeg det til. Jeg hadde vokst opp med pappa som du har hørt om. Ja. Men og mamma min, så døde far min. Og så flyttet mor opp til Ålesund. Ja. Og med oss fire ungene, og jeg hadde jo en bra oppvekst med henne, og det spiller ingen rolle, men jeg havna liksom utpå, begynte å drikke alkohol, mye alkohol, og så gikk det veldig dårlig i livet mitt, jeg opplevde mye vondt, og mor måtte jo stenge dører og alt, ikke sant? Og så, og det ble bare verre og verre. Men så havnet, så kom det, jeg gikk i parken oppe i Ålesund. Tenk på det, jeg gikk i parken. Ja. Så kommer en gutt, så jeg var litt sånn tilbakestående, litt grann sånn, som man sier i dag. Og han var et vittne for Jesus, vet Oi. Du. For han kom bort til meg, så sier han, Jesus elsker det, sa han. Og så gikk han. Oi. Og da hadde Gud allerede sånn. Oi, oi, oi. Og det var så sterkt at jeg havnet der. Og så plutselig var jeg på møte med Steinar Harila. Jaha. På et møte, og han, du vet, han jo fantastisk. Ja. Fylt han hellig ånd. Ja. Og preka ut. Og jeg klarte ikke å motstå. Nei. Jeg klarte ikke å motstå. Enda jeg var motstander og alt. Men det, og så, og han sier, må komme fram. Og jeg gikk fram der på alteret. Det var jo misjonssambandet. Jaha. Sitt møtekampanje. Ja. Og jeg gikk frem der, og han kommer bort til meg. Ja, gutten min, hva skal jeg be for deg? Ja. Så sier jeg, nei, jeg har litt problemer med alkohol, eller jeg drikker litt for mye. Ja. Så han ba, og så tenkte jeg, sto jo bare. Tenkte jeg, nå må du, det blir sterkt. Nå må du stoppe. Ja. Men han stoppet ikke. Og til slutt så bare sier jeg, tenk på det. Sa bare, jeg gir opp. Jeg gir opp, og det var en kamp. Og da ble jeg så glad. Ja. Jeg ble fylt. Jeg fatter ikke. Jeg gikk og klemte alle folk. Du vet, det er derfor vi blir så glad. Ja, du ser jo du også. Du har jo fått gleden. Ja. Nådegave. Og sånn ble det. Og det så moro. Ja, og siden da så var jeg litt frem og tilbake, men jeg ble helt fri, altså. Ja. Og alt ble borte. Tobakken ble borte. Ja. Og gleden kom. Ja. Og jeg fikk med verdens beste kone som står der. Ja, så bra. Ja, men så er jo en organisasjon som du fikk hjelp av, som du måtte liksom komme inn i. Ja, Evangeliesenteret. Jeg måtte innom Evangeliesenteret, fordi at jeg var litt sånn småstolt. Så jeg måtte innom der. Ja. For å vaske litt gulv på dassene. Okay. Og da sa jeg, og jeg, vet du, første gang jeg var, jeg var inne på dassen og vasket gulvet. Ja. Og da sa jeg til Gud, altså, hvis jeg får lov å ha det så godt, så skal jeg vaske dasset resten av livet. Og det var jo kjempegøy da. Men så bruker jeg snakke så mye om det, men du startet firma etter hvert og holdt på det i mange år. Ja da. I 2006 så begynte jeg liksom for meg selv da, handyman-tjenesten. Ja, så bra. Sånn forsiktig. Og så bare utviklet det. For jeg er jo telemontør av yrke. Ja, jeg er jo det er jo mitt yrke. Så jeg havner jo inn på det med graving og legge fiber. Så jeg holder på med det da. Ja. Men vi må gå tilbake til bilen, og nå må du starte opp. Vi må høre lyden. Jeg har jo mikrofonen her, så hvis du starter den opp nå. Vi gjør det sånn. Ok, du kan da gjøre det. Jeg starter den i lomma. Skal vi gjøre det sånn? Ja. Har dere sett på makasinet?
Nå skjer det noe. Oi, oi. Her var det lyd, ja. Oi. Men nå er det bare 500 hester. Du har bare 500 hester på nå? Ja, for jeg har to nøkler. Oh, ja, du har to nøkler. Jaha. Ok. Men han går bare på sånn når du starter. Ja. Det var jo kjempefin lyd da. Og så han forurenset jo ikke noe. Nei. Det lukter ikke noe bensin eller eksos helt annet. Det lukter litt parafym av og til. Ja. Det er jo bensin. Jeg skal få litt sånn parafyme på buksa min. Ja. Nei, dette er jo fantastisk. Men så har du begynt å dele ut en bok. Ja. Det må vise meg. Ja. Du vet at den bilen her, den har så mye stygge navn. Han heter Hellcat. Ja. Og du vet, når jeg ble frelst, så syntes jeg det var så stygt. Ja. Og det hadde til og med skinn, jeg kalte den for demonik. Det vil ikke du ha. Nei, det går ikke, vet du, å holde på sånn. Og så har han en motor som heter Demon. Og da sa jeg til Gud at vi må forandre på alt. Ja. Vi er nødt til å gjøre om til en velsignelse. Ja. Jeg bestilte hos Hermor Forlag masse traktater, ja. Så jeg har lagt inn i her. Ja, det må vi se på. Ja, det har jeg. Jeg leverer det til alle interessert i denne bilen her. Ja, så fint. Så hvis du har pratet og bekjent med meg, ja. så får du en sånn. Ok. Og hva står det da? Veien til Gud, ja. Det var jo veldig kjekt. Ja. Og på baksiden står det enda bedre uttrykt. How to find a personal relationship with God, ja. Ja, var ikke det fint? Jo, hvordan finne en personlig relasjon til Gud, ja. Ja. Ja, det er veldig, og det er en kjent predikant som heter Kjell Halltorp. Ja, han er veldig fin og han er jo allsidig på alle. Over 80 år. Ja. Og er god erfaren kristen mann som vet hva han... Her har vi faktisk bildet han også. Ja. Så de traktatene blir delt ut til de som er nysgjerrig. Vil ha, ja. Da kan vi jo spørre om det er noen her som vil ha. men er det enkelt å dele ut det sånn? Er folk positive til det? Ja. Mm. Nå, i hvert fall i disse tider, så er det folk... Det virker som de søker etter noe annet. Men, dette her er jo bare en hobby, så vi har ikke sånn. Ja. Vi har jo det. Og det er jo veldig hyggelig. Mm. Jeg synes det er veldig koselig at gutter har en guttehobby. Ja. Fordi at dette her er skikkelig guttegreier, og det er morsomt. Så, men alle mennesker søker. Alle er interessert. Mm. Så de trenger, og Jesus er eneste veien til å forandre, få et nytt liv. Ja. Og det var jo det du erfarte. Ja. For du har jo et personlig opplevelse, men dette er jo ikke noe du bare sier for moro skyld. Nei. For du var jo ganske, hadde det tøft. Jeg var helt motstander mot alt. Jeg bare lo av dem. Ja. Alt som var kristen. Men når Gud kom til, ja. Som jeg ikke forstod gikk an, da ble det forandret. Ja. Så det er herlig, vet du. Ja. Fantastisk. Ja. Så er vi glad ut der, som jeg har sagt, Håvard. Ikke sant? Og det er viktig også. Men den gleden, det er ikke noe jeg lager selv. Det kommer inn her, vet du. Ja. Det flytter inn. Og det var vel kanskje den forandringen du merket konkret? Ja. Så det, jeg er en glad gutt, altså. Jeg er gullgutten til Gud. Ja. Og nå har jeg en liten overraskelse til deg. Oi. Og det er at jeg har kjøpt en Camaro. Nei! For jeg vil gjerne være med litt og kjøre og treffe folk og sånn. Og da er det greit å ha en bil som i hvert fall er amerikansk. Det er en veldig bra bil, for det var en av de første jeg også hadde. Ser du det? Camaro. Skal jeg ta og vise senere, for jeg har parkert den litt lenger nede her. Ja, det blir morsomt. Veldig bra. Kjempefint. Takk skal du ha.